Hei, ja. Nina Jensen Myhren heter jeg. Jeg er helsesøster, og så er jeg leder for helsestasjon og skolestjenesten i Oppdal kommune. Oppdal, det er en fantastisk fjellbygd, helt sør i Trøndelag. Her ser dere, det kunne ha vært Jorunn, for hun har hytte på Oppdal, men det her er Toril. Og Toril, hun er en av jordmødrene våre. Dere ser hun står her, hun skaffer seg oversikt, hun skuer utover muligheter, og kikker nok litt etter fara også. Hun er i gang med å planlegge neste tur. Og så gjelder det å få den forankret i heimen. Og det der å vette litt hvor vi står, hva slags organisasjon vi er en del av, hva utfordringsbildet er, men også hva mulighetsrommet er, hvor vi er sårbare, hva vi har av ressurser, kompetanse og tjenesteproduksjon, hvordan vi kan måle kvaliteten på det, og sørge for forankring inn i egen organisasjon. Hva slags planprosesser det vi må henge oss på? Det opplever vi er helt sentralt nå når vi skal implementere den store nasjonale retningslinjen. Og så, før jeg fortsetter, skal jeg bare si at jeg føler meg litt sånn som Toril. Jeg passer svett, og så er det et storslått skue. Og akkurat som man kan velge ulike ruter opp til en fjelltopp, så kan vi nærme oss implementering på forskjellig vis ute i kommunene, alt avhengig av vær og vind, rammefaktorer. Så derfor så er jeg jo veldig ydmyk for at vi kan gjøre det forskjellig, og har stor respekt når jeg skal dele noen tanker fra Oppdal. Ingen sannhet eller teori om hva implementering er. Vi ser. Der. Litt om rammefaktorene. Dette jobber vi under. Oppdal er en bygd som vektlegger trygge, gode oppvekstvilkår for barn og unge. Og kommunen har i perioden fra 2013 frem til i dag styrket tjenestilbudet ved å nesten doble summen frie midler som kom i rammer. Og vi var i posisjon til å søke på øremerket midler fra helsedirektoratet. Summen av dette gjør jo at vi nå har vippet like over gammel, med trykk på gammel minimumsnormering, og at vi har hatt mulighet til å styrke ressurs knyttet til ledelse. Og hva har det ført til? Jo, det har ført til at vi har større kapasitet til å innhente faktakunnskap om kvalitet i egen tjeneste. Vi er bedre rustet til å målrette fag- og kvalitetsutviklingsarbeidet. Og dette får jo ikke vi til for oss selv på helsestasjonen. Det handler om at det er en kultur i kommunen for å involvere både politisk, administrativt, tverrfaglig, helsefaglig. Ikke minst også så blir brukerne systematisk hørt. Og så endelig kom retningslinjen. Og jeg tenker at det er like greit å si gratulere med dagen, for dette er en stor dag for oss alle sammen. Mm. Og så tenkte jeg å si at den kom ikke som lyn fra klar himmel samtidig. Ja. Og at vi hos oss vi kjenner igjen de både politiske og faglige føringer sant, i retningslinjen. Vi opplever å ha blitt involvert gjennom høringsrunden. Sånn at vi følte at vi faktisk visste ganske godt hva som kom. Og ja, så, det bare tar helt av, og vi satt ikke rolig i båten, vi var i gang. Og måten vi var i gang på, det er at vi har varslet vår øverste ledelse om hva vi har i vente, hva som kommer, og fått mulighet til å dra denne nye kunnskapen, den nye føringen inn som utviklings- og forbedringsområder i våre planer og årsrapporten. Som igjen gjør at det blir synlig i overordnet planverk, i folkehelseplan, noe synlig, Jorunn. Det er sikkert ikke godt nok enda, men noe synlig. Det samme i ruspolitisk handlingsplan og virksomhetsplan. Ja vel, hva var det sånn viktige grep som jeg føler vi har fått det i prosessen? Jo, det er blant annet det at i 2016 så ble rollen som jeg er satt der, var fagansvarlig. Nå er det omgjort til å være leder. Og det gjør at vi har betydelig økt handlingsrom i forhold til ledelse. Og vi erfarer at å implementere det nye
retningslinjen, det krever ledelse. Og da tenker ikke vi på ledelse som et enkelt kvinneforetak. Ledelse er noe vi får til sammen på helsestasjonen i organisasjonen. Det er klare føringer direkte i kapitlet knyttet til ledelse og styring. Vi skal involvere oppover, vi skal involvere på tvers i organisasjonen. Og så tenker jeg at hvis vi skal lykkes med å implementere, så er det viktigste av alt det er å mobilisere ressursen som er i de ansatte i helsestasjonen. Og det er førende for hvordan vi legger det opp. Og så har vi fått en kjempefin mulighet til å være med i et prosjektarbeid, som gjør at vi kan hente mer faktakunnskap om kvaliteten i egen tjeneste. Og få hjelp til å bryte ned vår egen tjenesteproduksjon. Hjelp til, til å analysere hva det er vi leverer av tjeneste. Og først når vi vet hvor vi står, så kan vi jo gå i rett retning videre. Vi har jobbet med å forbedre prosesser knyttet til forberedelse, gjennomføring og oppfølging etter ungdata og brukerundersøkelser. Vi har kartlagt kompetansebehov, og vi er i gang med å søke kompetanse. For eksempel i forhold til det å samtaleverktøy, handlingskompetanse i forhold til å avdekke vold, rus, seksuelle overgrep og så videre, mot til å handle, barns seksualitet, ungdomshelse og så videre. Og jeg tenker at når vi møter de retningslinjene, så gjør vi litt sånn som dere. Ansatte sikres tilgang til retningslinjen. Det skapes tid og rom for gjennomgang og drøfting, både av innhold og her også, hvordan finne fram. Der jobber vi litt med til å begynne med. Hvordan skal vi finne alt, for det er lag på lag i retningslinjen her. Og vi har møteplanstruktur. Ansatte møter forberedt, og vi tar beslutninger. Jeg kommer litt tilbake til det. Vi markerer alle skal, bør og kan nå. Og så tar vi aktiv stilling til det. Vi bryter ned hovedkapittel i underkapittel, og igjen i forhold til program og tiltak. Så synes jeg vi gjorde noe som var en ny måte for oss. Når vi tok for oss tema psykomotorisk utvikling og fysioterapeutens rolle i forhold til helsestasjonsdelen, da, så var fysioterapeuten sammen med oss. Hun innledde på tema, hun viste frem sin kunnskap, og kunnskap møttes i rommet. Det var en måte vi likte veldig godt, for da blir det på en måte også tydelig hvor begynner vår kompetanse, hvor slutter den, hvor har vi overlapping, når følger vi over og når henviser vi videre. Vi prøver å dra med oss retningslinjen inn i andre fora også, i systemsamarbeid vi har med rektorer, barnehagesektor, fastlegene, tverrfaglig og så videre. Og nå er jeg litt sånn spent på reaksjonen. Jeg skal vise dere det som er et felles bilde av vår forståelse av hva implementering er. Og i første øyekast så kan det på en måte kanskje se litt barnsligere og overfladisk ut, men legg godviljen til og tenk at hver i bobla her så skjuler det seg faglighet, det skjuler seg system, skjema, rutiner for samhandling og en link inn til kommunens overordnet planverk. Og så hvorfor velger jeg å vise dere det her? Jo, fordi at, jeg tenker at det betyr noe at vi har jobbet oss frem til den felles forståelsen av hva det er vi er i gang med nå. Jeg tenker at det er en kjemperessurs. For forståelse skaper mening, det skaper engasjement, det skaper innsats, og det skaper forpliktelse. Det styrker oss faktisk i trua på at det vi skal i gang med, det kommer brukerne til gode, at ressursene er rettferdig fordelt, og at vi bruker dem så effektivt som vi klarer, på best mulig vis. Gjennom prosessene når vi jobber med dette, så får vi også mer øynene opp for hverandre sine ansvarsområder, for hverandre sine styrker, men også der vi har utfordringer. Og vi blir henledet mot helheten da. Og der trenger vi alle sammen, for vi må jo prioritere. Og vi trenger å samarbeide med hverandre og med andre viktige aktører i oppvekst, oppdal, som vi kaller det for. Yes. Så da, vi tenker at vi skal bevege oss på den måten her. Dette er ny retningslinje. Vi tenker på det som ny kunnskap. Det er jo ikke bare ny kunnskap, men vi forholder oss til det på den måten.
Det här är kunskap som vi ska omsätta som förbättrar kvalitet ut till brukare. Och det är nu det enkla språket käm. Ja väl, vad har vi? Den är vi alla med på. Vad har vi målt upp mot myndighetskraven då? Vad är det vi manglar? Vad gör vi? Och vad gör vi inte nu? Och så kommer vi in på risikoanalysen. Dere hänger säkert med. Vad gör vi inte nu och vem varslas? Så bryter vi det ner till vem gör vad. Vi fördelar ansvar och vi går ner på uppgavenivå. Vad är det slags räckefölje vi verkar? Vad gör vi först? Vad haster mest och minst? Och så ser vi det inte bara upp mot nationella rättningslinjer. Vi ser det upp mot utfordringsbilder i kommunen också. När gör vi det här? Vilka frister opererar vi med? Och så lurer vi på vad vi har fått till. Och så tänkte jag att då gör vi en liten stopp här. För nu kan det också vara lite sån farligt för att hur ska vi undgå här och synse i för stor grad eller fatta beslutningar då på för dålig grundlag. Det har en som vi har varit upptatt av på Oppdal och det har valt oss en del hodebry det här. För att vi är en tjänste som det är svårt få kvalitetsindikatorer utvecklade för. Och vi är befinner oss mitt in i en resultatkommunemodell. Och resultatkommunen har fokus på måltal och resultat. Och alla vi som sett här vet ju att effekt för brukare först vill visa sig fram i tid och till och med kan vara vanskligt att spore tillbaka för del av våra ansvarsområden. Där trenger vi ju forskare. Men det som vi vet nu om och som vi kan måla när vi sett och lurer på vad vi har fått här. Vi kan måla oss om vi indikera kvalitet ute brukare, ge oss en pekepinne. Det är ju hur vitt vi följer de nationella fagliga rättningslinjerna. Brukar vi tillnärmningar, metoder och program med dokumenterad effekt. Därför så är vi väldigt glada för att vi är en av kommunerna i Trøndelag som har fått vara med på ett projekt. Och nu kan jag trycka igen. Där ja. Det där står för fylkesmannen i Sør-Trøndelag fylkeskommun och NTNU. Och så har det rätt och slett smekat på det där. Ser du vad det är? Telemark fylke. Ja. Det var för att vara livrädd för att glömma och se si att Telemark har jammen gjort mycket bra med att arbeta ett verktyg och som är fullt av forskare som gör att vi bättre kan måla kvalitet. De har utvecklat kvalitetsindikatorer. Fantastisk. Och det gör att vi i fortsättelsen här nu vi kan vara kjempenøye på och checka ut hur vitt tiltaket är genomfört i tråd med intention. Gör vi tingen rätt eller har vi bara haka av check vi har gjort det. Vi kan värdera om aktiviteten är relevant för formålet. Vi kan snacka igenom vilka utmaningar vi har mött på vår väg och vi kan snacka om det vi har fått det och positiva erfarenheter så långt. Här är någon av gängen. Jag kan bara säga hej till dem för jag hör vi streama. De ser på. Där. Sån och så lär vi samman och så utifrån fakta grundlager som vi har fått möjligheter genom projektdeltagelsen så ser vi på behov för ändring. Vi lägger en strategi och vi söker att få det in i plansystemet. Så vad var det vi har fått genom projektet? Vi har fått 4 kvalitetsindikatorer. Vi har fått upplärning och fått lov att vara med och ta dem i bruk. Uppföljningsgrupper tänker att det känner vi allesammen. Det är ju inte nytt för oss. Jag ser den starkt räckt fram i rättningslinjen. Vi på Oppdal har inte varit så goda till att bruka det systematiskt. Men nu blir det. Vi tänker att uppföljningsgrupper vill bidra till att spära översikt över omfanget av barn och unga som får tillbud i skolhälsotjänsten och i vilket behov de har behov för stöd och hjälp vidare då. Vill ge oss inblick i genomströmningar på en måte och därmed också ge oss något kunskap om effekten hos oss.
Og så har vi fått refleksjoner knyttet til det å måle hvor tallfeste antall faste konsultasjoner i programmet som vi gjennomfører. Hvor mange av fireåringene får fireårskonsultasjon og femmånederne og så videre. Og så oppdager vi noe veldig spesielt når vi begynte å overvåke tettere. Det kan godt være at dere er kjempegode på det her allerede. Men vi var ikke så gode på det, så vi telte ekstra konsultasjoner gjennom prosjektet. Og vi ble faktisk veldig overrasket. Vi lå skyhøyt. Og så skaper den faktainformasjonen et grunnlag for oss. Ja, på den ene siden det kan bety god tilgjengelighet, høy tillit i befolkningen. På den andre siden så kan det jo handle om dårlig kommunal tjenesteflyt, for lite, nei, for mange får for lite, for lengre, og så videre. Vi har noe å jobbe med, og så har vi sett utviklingsmål i forhold til det. Vi har fått, jeg tror jeg hopper der, ja. Her er veggen på pauserommet vårt. Skjønner dere hva det er? Nede så ser dere de små grønne sirklene, konsultasjonene i svangerskap. Den første svarte kula det er kommunal barselomsorg, og så er vi i gang. Den øverste gule rundingen det symboliserer videregående. Så dette er det faste tilbudet. En sirkel for hvert fast møtepunkt vi har med barn og unge i vår kommune. Og et av de verktøyene vi har fått er et Excel-ark ferdig utarbeidet, der vi kan plotte inn hvilke konsultasjoner vi gjennomfører på Oppdal. Hvilke konsultasjoner tilbyr vi, i hvilken form, hvilke fagressurser putter vi inn, og hvilke aktiviteter utfører vi. Vi får en profil på det faste tilbudet vårt. Den andre indikatoren vi har fått, det er et skjema der vi får beskrevet det totale innholdet i vår tjenesteproduksjon. For vi er jo mye mer enn bare det faste programmet, ikke sant? Vi samarbeider med skolen, med FAU og elevrådet og barnevern og PPT. Og her kan vi gå inn og dokumentere hvorvidt vi har det som en del av vårt faste arbeid, og i hvor stor grad vi gjennomfører det. Vi får et mye bredere mål på hva vi produserer av samlet tjenesteproduksjon. Jeg kan vise dere her for eksempel, og så sender vi det inn. Vi sender det inn, og så får vi det tilbake, sammenstilt og analysert. Her er et eksempel. Dere kjenner igjen 1, 2, 3, 4. Sånn, dere kjenner igjen hovedområdene i forskriften. Og hovedområdene i forskriften slutter ikke å virke fordi vi har fått nye retningslinjer. Vi håper at det blir lagt ned en innsats for å dra inn det som er nytt i retningslinjen inn i verktøyene her, sånn at vi kan få fortsette å bruke det. Og så kan noen tenke at det der så litt dårlig ut. Det der er ikke så verst. Vi har jo sammenlignet oss nå i Trøndelag og Telemark. Da. Og sånn litt sånn ser det ut mange plasser. Og vi ser jo med en gang hvor vi er sterke og hvor vi har forbedringsområder. Og så er det interessant, vi lå kjempehøyt på ekstra konsultasjoner. Så her ligger vi lavt på skoleprogram, forebyggende program i skolen. Det skapte kjempegode diskusjoner når det var tema på, blant helsesøstren. Og så er det sånn at det der er, vi får mer, vet du, vi får en sammenligning. Det er faktisk plottet sånn at vi legger inn elevtall, vi legger inn hvor stor ressurs er det på den skolen, og så hva har vi som en del av planen, i hvor stor grad gjennomfører vi. Og så får vi ut fakta på om vi produserer mer, mindre eller tilsvarende tjeneste ut fra det grunn til å forvente ut fra ressursen vi får tildelt. Vi produserer mer. Ja vel, hva er det for at det ser ut sånn som det gjør? Ja. Der får vi gode diskusjoner på. Vi går gjennom systematisk, drøfter hva er den faglige begrunnelsen for våre valg. Hvorfor har vi valgt å ikke gjøre sånn? Hva er det som er vanskelig? Dette er et godt
bilde å ha med seg inn i møter med rektoren. Det her, rektorene ønsker heller ikke at det skal være sånn. Og så er vi i gang, og så har vi en dialog om noe som vi må lykkes med sammen. Hvordan kan vi få til å jobbe bedre sammen for flere skoleprogram eller for å bidra til å gi barn og unge i vår kommune lik mulighet? Dette er bare et eksempel for dere skal få et innblikk i hvorfor jeg er så begeistret for dette. Dette er alle skolene i Oppdal. Her kan vi bli fulgt fra år til år, og det er en stor glede over å se hvor jevnt vi produserer tjenester. Det skal ikke ha noe å si om du bor innst inne i Storlidalen og går på en liten skole, eller om du bor i sentrum og går på en stor skole. Og dette sier meg noe om at vi har lyktes med å dimensjonere og produsere likt for ungene i vår kommune. Og da er det sånn at, hvem er det som har ansvar? Vi tenker selvfølgelig at det er kommunens øverste ledelse som har ansvar for kontroll med kvaliteten på tjenesten, og at målgruppen får den helsehjelpen. Dette er rådmann og ordføreren i Oppdal. Så ser dere hun, samfunnsaktøren, hun helsesøstra, nede i hjørnet der. Ja. Først var hun kjempediger, men så fant jeg ut at det var egentlig helt feil. Jeg krympet henne, for hun trengte ikke å rope så høyt. Og det er fordi at vi har fått et nytt språk. Vi har fått et nytt språk som appellerer til byråkrater. Og da er det er ikke sånn negativt ment, men vi er fagpersoner, ekspertpersonell, og så er vi en organisasjon vi omkranser av byråkrater. Sånn er det. Han her kjenner vi, og her er like det et bilde av meg og rådmannen og ordføreren. Vi har ansvar alle sammen. Takk for meg.